Går du med tanker på å tillade deg en eiendom som gir deg følelsen av å bo på Høyfjellshotell, eller i stuer med storslagen utsikt, da kan Setervegen 35 her være et perfekt alternativ for deg. Er drømmen din en bolig som kombinerer komfort, praktiske løsninger og som har en helt unik beliggenhet? Ja, da vil du like dette. Husets beliggenhet gir deg det beste av to verdener, og eiendommen tilbyr en rekke fasiliteter som gjør livet behagelig og praktisk. Jakter du den gode sparefølelsen, så finner du det her. Badet fremstår som meget smakfullt, og et tilliggende praktisk vaskerom. I boligen er det mer enn nok soverom for barnefamilien, og lagringsmuligheter for den som trenger det. Trippelgarasje for bilentusiasten og utleiemuligheter i egen bolig. Stor terrasse og flere utesoner med masse sol for deg og hele familien. Last ned salgsoppgaven og gjør deg kjent med innholdet, eller ta kontakt med meg. Gleder meg til å se deg på visning.